Takk. Mitt spørsmål det går til deg, Erna. Du har jo tidligere gått ut og sagt det at vi er nødt til å føde flere barn i Norge. Jeg bor på Nordmøre, jeg bor på en øy. Så i mitt tilfelle så er det 3 timer til nærmeste fødeavdeling. Og det er jo at Gud forbi at siste ferga ikke har gått, eller Gud forbi at det er storm og jeg ikke kommer meg over fjellet. Jeg bare lurer på hvordan du kan gå ut og si at vi skal føde flere barn når dere gjør det så vanskelig med å legge ned de lokale fødeavdelingene våre. Og til slutt, tror du vi blør saktere i distriktet? Nei, jeg tror ikke at du blør saktere, og jeg vet at det er vanskelig, men vi kommer ikke til å kunne ha fullkvalifiserte spesialistakuttavdelinger alle steder i Norge. For det som er kravet til en god akuttavdeling for barn, altså for fødsler, det er at det er mange nok fødsler. Derfor behandlet Stortinget for ganske mange år siden en plan for hva som var inndelingen av ulike fødetilbud i Norge. Og der var et av de viktigste tiltakene, det må være kvalitet. Det må være nok fødsler. Det må være trente jordmødre. Og så må vi ha en veldig god jordmortjeneste ute i kommunene. Og den har heldigvis økt med betydelig flere ansatte, som er med på å sortere hvem er det som kan ha en fødsel som er komplisert. Hvor tid bør da man flytte nærmere sykehuset og kunne være på, ikke kanskje bare på et sykehus i Møre og Romsdal, men kanskje til St. Olav her, fordi at man trenger en full god barneavdeling, fordi det kan være utfordringer. Og da er det sånn at det er falsk trygghet i å ha en dårlig kvalifisert fødeavdeling. Det er bedre trygghet i at vi har god oppfølging, kvalifiserte folk, og vi vet vi kan hjelpe. Og så kan vi, og derfor er det vi har fødeavdelinger som fyller disse kriteriene som er satt opp, og at vi skal ha gode fødeavdelinger med høye kvalifikasjoner. Marie, du er 25 år og har lyst til å bli mamma. Var dette et beroligende svar? Nei, altså det er jo det jeg forventet kom til å komme som et svar. Jeg hører jo dem snakke ganske mye om kvalitet. Men altså, jeg tenker det at det er jo et politisk ansvar med kvalitet. Det er jo ditt ansvar at jeg skal ha et bra fødetilbud i nærheten av meg. Og så lurer jeg litt på hva kvalitet egentlig er, for jeg hører skrekkhistorier fra hele landet på de store, fine sykehusplassene. Det er overarbeidet jordmødre. Det er de føder i gangene, de føder, det er ikke nok plasser, det er ikke sengplasser, så den kvaliteten du snakker om, den beroliger meg ingenting. Men det har aldri vært bedre å føde i Norge, det har aldri vært flere fødende som er faktisk så fornøyd, det har aldri vært så få barn som dør under fødsel, så få mødre som blir skadet. Så det er ikke alltid sikkert at det å høre på skrekkhistorien er det riktige. Jeg har selv vært gravid, født barn, jeg har opplevd at det er veldig mye skrekkhistorier når du holder på med det, men de er veldig få. Og det skjer av og til at man ikke er god nok på å sortere disse fødslene. Men det er, og det må man være litt ærlig om, det er sånn at god kvalitet, det dreier seg også om at du har vært igjennom mange fødsler som jordmor. At det er nok fødsler. Hvis ikke du øvd og trent, så vet vi innenfor helsevesenet at da blir det mer skader. Og det er derfor vi i Stortinget hadde denne stortingsmeldingen hvor man gikk igjennom inndelingen i fødsler, inndelingen i fødesteder, og sa at det må være et visst kritisk nivå på antallet fødsler før du kan ha en fødeklinikk av ulik, altså disse fødestue, fødeklinikk og det andre. Men det er ganske provoserende at de tar fra meg mitt lokale tilbud. Og hvordan kvalitet får jeg hvis jeg må føde på fergekaja? Men vet, da skal du komme tidligere til sykehuset, og så skal det være en god ambulansesystem, også med fly og helikopter, for å hjelpe deg hvis du får en rush-fødsel. Okay. Men derfor er det viktig med den sorteringen. Men bare husk det, i stedet for at alle fødene i Norge skal bli redde, det er veldig god fødselsomsorg. Aldri vært så godt i Norge, aldri så få barn som dør under fødsel, så få fødselsskader.